Tønsberg, banens beste. Søberg, hvordan var det? Nei, det var jo... Jeg har slapp match av oss da. Vi spiller jo ikke noe bra, men... så det blir litt ekstra, eller... Mer å gjøre en vant imot Tønsberg, så... Det er deilig å få seier på en dårlig dag. Holder nullen, og er vi en syre i bare 20 skriv. Hvordan... deilig? Ja, det er alltid deilig å holde nullen. Det er ekstra selvtillitsboost, det. Og spesielt med nytt utstyr, så er det deilig å få vite at det funker. Få spilt inn. Nå er borte mot Rosenborg etter uka. Du tok med en viktig seier nå til Stavanger som kom hjem i dag. Mm-hmm. Hvor viktig er det med 3 poeng i dag? Åh, det er veldig viktig i og med at vi har hatt en kjempenedgang i det siste. Vi har spilt veldig dårlig de siste kampene nå. Så har det veldig tøft for oss, men... Det er deilig å få 3 poeng og litt selvtillit skåret i mål igjen. Det har vi ikke klart å få til de siste kappene, så det var deilig.